Det er flere måter å sette vilkår på. Vi har noe som heter parameterspørring. Og hvis vi nå vil se omsetningen på en bestemt dato, så kan vi enten skrive hver enkelt dato her hver gang, og så kjøre den. Men det blir litt tungvint. Og da kan vi bruke parameter i stedet. Så på her så har du noe som heter parameter. Og legg inn navnet i boka, så bruker de omsetningsdato. Og datatypen er dato, klokkeslett. Sånn. Og i vilkår så legger du inn navnet på din parameteren. Og i det heldige så kommer den også opp her. Sånn. Siden du kjører og får beskjed om å skrive inn datum, for eksempel satt august 2010, så får du opp alt som ble laget den dagen. Hvis vi lagrer den her nå på sånn, som omsetning, så hver gang vi åpner den, så får vi spørsmål om å skrive inn en dato. Jeg skal også si noe kjapt om SQL. Det er det språket som spørringene er i. Vi skal ikke gå så nærmere inn på det, men bare at de vet at det eksisterer, og det er en måte å dokumentere spørringene på. Det er også en måte du kan se om du har gjort noe feil, hvis du kan sånne ting.